Alnes fyr på Godøya er et svært populært mål for turister og besøkende. Med fastlandsforbindelse til Ålesund er det sjarmerende fiskeværet og fyret et av de lettest tilgjengelige i Norge. Inne i fyret henger kunstverk av en av Norges aller fremste billedkunstnere, Ørnulf Opdahl. Alnes er jo et veldig spesielt sted på jorda, da. Det er jo et sted som veldig sent fikk kommunikasjon av vei, for eksempel. Og det har vel på mange måter kanskje skapt et helt spesielt miljø der. Altså jeg kom jo veldig tidlig i kontakt med dem og fikk et veldig god kontakt med Alnes-folket. Og så etter hvert så overtar de jo fyret der, velforeninger der ute, og restaurerer det på en fantastisk måte. Det syns Sissel og jeg, kona mi, da, at vi var så fantastisk. Så når de kom og viste oss dette her, og vi syntes vi kunne bidra på en måte til det, så ga vi dem en samling av mine tegninger, skisser, akvareller, ting som jeg har gjort på kysten. For vi har fart veldig mye opp og ned på kysten med båt og sånne ting. Så vi ga dem det, da, og det henger jo permanent i fyret der. I sitt rette miljø, naturligvis. Kysten har alltid spilt en viktig rolle i Ørnulf Opdahls kunst. På Godøya bor og jobber han midt i sin verden av motiver fra dramatisk og mektig vestlands natur. Vi har jo alt. Vi har dype fjorder som skjæres inn i landet. Høye fjell går rett fra fjordspeilet og 1500-1800 meter opp. Vi har en kyst, fantastisk kyststripe med øyer, holmer og skjærgard. Her er liksom alt. Men det som også er, som forsterker det bildet på mange måter, det er jo klimaet. Møtet mellom landskapet og for eksempel de lavtrykkene som vi er veldig berømt og kjent for her på Vestlandet. Det syns jeg er et veldig spennende møte. Jeg er ikke noen solskinnsmaler, men jeg er mer opptatt av det dramaet som er i møte mellom landskap og vær, for å si det sånn. Her er mye vær. Dronning Sonja og Ørnulf Opdahl har kjent hverandre i mange år og har samarbeidet om flere kunstprosjekt. Dronninga har sjøl sagt at han som kunstner står hennes hjerte nært, og at Ørnulf er en av hennes favoritter. Hun har jo en fantastisk samling av norsk samtidskunst. Og er jo en av dem som er representert i den samlinga, så det er nok veldig mange hun er interessert i. Da. Hvert år besøker 30 000 mennesker Alnes fyr. Kapasiteten er sprengt, og nå skal det reises et spektakulært kulturbygg og besøkssenter i tilknytning til fyret. Med en arkitektvenn av oss, da, Kjell Oskar Pettersen, så initierte Sissel og jeg han tegnet et utkast til det som nå har blitt et realiserbart prosjekt. Da. Samtidig med dette her så har jo vi bestemt oss også for å gi en kunstgave. Da. Både gi noe permanent og deponere arbeid. Sissel, kona mi, er jo tekstilkunstner og gjør jo gobelenger eller billedteppe. Da. Og er med maleri. Så ser der så blir det jo en ganske spektakulær kafé med utsikt vest-sydvestover med runde og solnedganger og jeg vet ikke hva. Storm og uvær, og du kan oppleve litt av hvert der.